Enig fordel. Ikke du faglært da? Men jeg får gjort den hele likevel da. Ja, men jeg har tatt hele nedsida nå, men... Ute, jeg ser det ute! Jeg ringte til Gull og sa jeg skulle gå meg hit med maten, det. Han i Lønneberget, han samlet på slike greier, vet du. Olav i Lønneberget, uff. Men, det står vel en halv der, når vi ser på videoen. Vi reiste her klokka 9 i år, og da stod noe grillen og brant enda. Det stod der på Klantville at vi skulle sette i gang neste prosjekt, så da kunne vi bare skjøyte på den videoen. Den videoen som begynte i 91. Det er 10-årsjubileum nå, for gravearbeid. Var ikke du med å hente en sånn grind der, Olav? Hva med å hente halen? Ja? Da hadde du sett ikke at da, da? Takk i fundament. Du mente oppa til? Jeg er sånn, ja. Ikke opp? Nei, men det ordnet sitt her nå. Det er dekka mer! Er det noe ferdig med det, sier du? Nå, sier du? Det blæs.
var det ikke det. Du må tilpasse hallen etter søylen etterpå. Neida. Dette går så bra, så. Det er ferdig step, gutt. Nå er det ferdig step der. Har du nøkk pukk her? Nei. Har du nøkk? Etter da, to til.
medlem er du, eller? Det er gud at det er så mange medlemmer av klubben. Det er dugnad i dag. Dugnad. Stiping. Det høres så inn i helvete enkelt ut. Det er ikke slik det, vet du. Det er 1837, det er streng. Gange 4. Det ble faen med nesten 7000. Ja, det er streng, ja. Skal han bare gå helt innåt, eller? Nei. Det er fortalt, det da. Så blir det filmet. Du er feil, sa han da. Ja, det var 1800 for en slik, og så 1800 for en slik. Ja. Det blir 1800 kroner hvis man skal ha det. Skal jeg rulle opp dette der med opp på armeringen? Men der skal dere sikkert ha noe ekstra armeringsgjød nå i porten. Ja, så ekstra, skal jeg ha forsterkning etter porten. Og så blir det... Men hvis det skal jeg ligge i den som skal forstare ut da. Sist var du nede i grøftet der, jeg var rett innom det. Har du regnet når du er ferdig, Haram? Har du regnet når du er igjen den?